Uten politi på jobb blir det et mindre trygt samfunn for dere å bo i. Vi ønsker å fortsette å være for dere når dere trenger hjelp. Om du ikke holder avstand, begrenser antall personer du er sammen med og vasker hendene, så blir det færre mennesker i samfunnskritiske yrker som får gå på jobb. Så fortsett å vask de hendene.